Yes, da det Perez-finalen 2020. Jeg klarte å forsove meg, så jeg kom litt sent. Fikk litt travelt inn til første stagen, så han skutt. Nå skal jeg prøve å filme resten av folkene med. Yl! I dag, så klarer du det. Det blir bra. 10 centimeter den siste er liten. Nå snart som en tegning. Veldig bra, veldig bra. Nå er vi ferdig her.